Ja, da kan jeg ønske velkommen til del 4 av webinar om Handy. I dag så skal vi snakke om innstillinger og tilpasninger av Handy 5. De som anvender Handy 5, de er jo fra barn til voksne til eldre, og det er derfor en del muligheter til å gjøre endringer i innstillinger og tilpasse det enkelte hjelpemiddelet på en best mulig måte til den enkelte bruker og anvender av Handy 5. Det handler både om hvordan utseendet skal være på selve hjelpemiddelet og på frontskjermen, og det handler om hvordan kalenderen skal se ut. Jeg har sendt ut, eller vi pleier å bruke en tilpasningsguide, og jeg tenkte at vi kunne begynne å gjennomgå den med de viktigste punktene. Denne tilpasningsguiden skal jeg også vise på slutten av webinaret hvor man kan finne på hjemmesidene. Og dette leveres også sammen med hjelpemidler ut til brukerne når de får Handy 5. Men det er også en fin oppskrift for hvordan du kan tilpasse Handy 5. Det første vinduet, eller den første sliden her, så er det en viktig ting å påpeke om Handy 5. Du har to ulike modus som vi anvender i Handy. Du har en brukermodus, det vil si det vinduet som den som anvender Handy ser og anvender i hverdagen sin. Her har man kalenderen tilgjengelig og de appene som man eventuelt skal ha synlig for brukerne av Handy. Og så har du det som kalles innstillingsmodus. Der har jeg her alle endringer i Handy gjøres. Og der inn i denne innstillingsmodusen vi nå skal gå inn og se på hva man kan gjøre. Jeg går en slide tilbake. Det er sånn fronten av dette dokumentet ser ut, altså brukertilpasset Handy 5. Og det er en guide rett og slett med oversikt over de viktigste tilpasningene og innstillingene i Handy 5. Det første bildet som vi ser her, det er hvordan startmenyen skal se ut i en Handy. Altså hvilke type funksjoner og apper skal være tilgjengelig for den som anvender Handyen. Noen kan eksempelvis ha kun kalender som et alternativ, og det være det eneste synlige man ser i Handyen. Mens andre kan også ha telefon, SMS i tillegg, eller Facebook, Snapchat, eller det som brukeren selv ønsker å ha synlig i sin Handy. Og denne guiden den er tilrettelagt på den måten at du ser nederst til venstre i skjermen nå, så ser du hvor man går inn da for å gjøre disse endringene. Så man skal legge til funksjoner eller apper i Handy eller ta vekk ting. Så går man inn på det som heter Handy-innstillinger, startmenyen og ordne apper. Da kommer man inn i et vindu hvor man haker av hva man skal legge til og ta vekk det man ikke ønsker å ha tilgjengelig. Jeg kommer til etter at jeg har gått gjennom de viktigste tilpasningene i Handy, så kommer jeg til å gå inn på min egen Handy bare for å vise hvordan det ser ut også på min egen Handy. Vi går videre til neste vindu. Her kan man tilpasse hvordan startmenyen skal se ut, altså utseende. Da har man tre muligheter i Handy. Du har
Til høyre i bildet så har du det som vi kaller standardutseende. Og det kanskje den som ligner mest på en vanlig smarttelefon. Da har du apper tilgjengelig i hovedskjermen, og nederst så ser dere en linje hvor du har noen snarveier som hele tiden ligger tilgjengelig, uansett hvor mange vinduer man blar seg bortover. Hvis man har så mange apper at det ikke får plass til på første side. Og så har du det som heter Handy Rutenett og Handy Rader. Det er et annet oppsett, et litt mer tilpasset oppsett for de som trenger mye mer struktur i telefonen sin og en litt bedre oversikt. Og hvor de som syns standardutseende blir litt for uoversiktlig eller vanskelig å manøvrere seg i. Og som vi ser da nederst til venstre, så gjør man denne innstillingen inn i handy-innstillinger, går inn på det som faen som heter startmenyen, og så velger man bare startmenyen utifra de tre valgene. Man har også mulighet i handyen til å kodebeskytte innstillinger. Og det kan du gjøre i innstillinger som heter handy-innstillinger, system og kodebeskytte innstillinger. Dette kan være hensiktsmessig, hvor man ikke ønsker at den som anvender handyen kan gjøre endringer i selve innstillingene, altså hvordan enheten ser ut. Men også dette her med at man også kan ikke gjøre endringer, altså hindre for at det gjøres endringer i selve kalenderen på de aktiviteter som allerede er lagd og står i kalenderen. Det vil si at hver gang man skal inn og gjøre noen endringer, så må man slå inn en kode. Handyen er satt opp med en talestøtte, altså en talesyntese. Det er ikke alle som trenger denne talestøtten. Og som vi ser så er symbolet for dette nederst i skjermen, hvor vi har en rød ring rundt. Man trykker på denne talesyntesesymbolet, og trykker da videre på ikonet. Eksempelvis kalender, hvor man da får lest opp teksten. Hvis man ikke behøver denne talesyntesen, og at den ønskes å fjernes, så gjør man det inne på innstillinger, system, talesyntese og talesynteseinnstillinger. Her kan man både fjerne om man ønsker talestøtte eller ikke. Man kan også velge, hvis man trenger det, om man ønsker en mannlig eller kvinnelig stemme. Det var litt kort om at man kan gjøre endringer eller sette opp ulike ting i hjelpemiddelet Handy. Så har du muligheter inn i kalendervinduet. Altså kalenderen, hvordan, og her er et eksempel på hvordan aktivitetene skal vises. Her har man to muligheter, altså dette med liste eller tidssøyle. Hvis man ønsker, eller det er mest hensiktsmessig, at kalenderen vises som liste, så vil du kun ha aktivitetene listet opp i løpet av en dag, sånn som man ser til venstre i skjermbildet nå på mandag 10. mars. Men hvis man trenger mer oversikt over dagen, hvor man er i løpet av døgnet, og hvor lenge det er til en aktivitet, så kan det være aktuelt å bruke det som heter tidscelle. Da vil hele tiden nåtid være sentrert i skjermen. Og så vil aktivitetene da komme i forhold til hvilket tidspunkt de skal utføres.
Den innstillingen her gjør du i handinnstillinger, kalender og kalendervindu. Du har også mulighet til å velge om du kan bla fremover i dager eller bakover i dager. Det kan være noen ganger hensiktsmessig at man har minst mulig valg i kalendervinduet. Og det kan man endre da ved å fjerne disse mulighetene, altså disse røde, der er rødt rundt pilene. Og fjerne pilene sånn som gjør at man ikke kan manøvrere seg fram eller tilbake. Det gjøres i det som heter innstillinger, kalender og kalendervindu. En annen viktig innstilling, det er når aktiviteten skjer, så vil den blåses opp i full skjerm. Og Handy er satt opp sånn at du vil da også ha synlig disse ikonene som vises nå i skjermen, hvor du har et ikon for alarm, et for at du kan slette en aktivitet, og et ikon hvor du kan endre aktivitet. Noen ganger kan dette være uhensiktsmessig å ha på selve hovedaktiviteten, og den blåses opp i full skjerm. Hvis på en måte man ikke ønsker at den som anvender Handyen selv kan gjøre disse endringene. Og da kan man gå inn på dette som heter Handy-innstillinger. Kalender og aktivitetsvindu, så kan man fjerne muligheten for å gjøre disse endringene. Og for de personer som har støttepersoner rundt seg, som administrerer og legger inn aktiviteter, eventuelt endrer aktiviteter, så gjøres jo dette kanskje mye via Maya Bilia, som vi gjennomgikk sist gang, altså denne fjernstyringen av Handy. Og da er det kanskje ikke aktuelt å ha disse symbolene nederst til skjermen som vi ser nå på bildet. Man kan også i Handy velge hvordan man skal legge inn en aktivitet. Man kan bruke det vi kaller endrevindu, som man nå ser nederst i skjermen til venstre. Det vil si at man har alt tilgjengelig på én skjerm. Det handler om hvilket navn man skal ha på aktiviteten, starttid, sluttid, bilde, informasjon og disse alarminnstillingene nederst i skjermen. Dette kan endres inne på det som heter innstillinger, kalender og legge inn aktivitet. For man har mulighet til dette endrevinduet, men man har også mulighet til å legge inn aktivitet via sekvens. Og med det så mener vi at da blir du guidet mer gjennom hvordan man legger til informasjon i selve aktiviteten. Hvis vi går tilbake igjen og ser på dette endrevinduet, så kan det noen ganger være sånn at dette blir vanskelig for den som anvender Handy å få en oversikt og huske alle elementer i det å legge inn en aktivitet. Og da kan man eksempelvis legge inn det som heter aktivitet via sekvens. Da blir man guidet vel gjennom stegene som er viktige, eksempelvis at man først velger dato, så trykker man videre, og så velger man type aktivitet, altså om det er en engangsaktivitet hele dagen eller gjentagende, trykker videre. Da kommer man inn i bildet, hvor man velger bilde, deretter i aktiviteten navn, og så videre. Det vil sikre hvis brukeren selv skal administrere og legge inn aktiviteter selv på en god måte.
Så her ser dere hvordan man også legger inn aktivitet via endrevindu. Da kommer man, når man skal velge en aktivitet, så kommer man først inn I den vindu som heter velg type aktivitet. Trykker neste, og da man inn I det siste vinduet hvor man legger til all annen informasjon. Altså dette med å navngi aktivitet, starttid, sluttid, bilde, tilleggsinformasjon og alarminformasjon, eller alarmen som tilknyttet til aktiviteten. Nederst ser dere en pil som går opp på siden av dato og dag, og der kan man finne standardaktiviteter. Altså dette standardaktiviteter som typiske aktiviteter som den som bruker handen har, og som da satt opp fra før via innstillinger eller at man har lagd disse I Mayabilia. Det snakket vi litt om ved forrige webinar. Da vil de ligge tilgjengelig der, som gjør at man kan legge inn aktiviteten på en litt raskere måte. Da ligger eksempelvis bilde, sjekkliste og andre ting som tilknyttet denne aktiviteten ferdig. Det siste vinduet jeg skal vise, det gikk vi gjennom også på del 2 av webinaret, altså dette med å legge inn en aktivitet med tilleggsinformasjon. Når man får utlevert handen, så har man noen ting som ligger som en mulighet å legge til informasjon. Men hvis det noen ting som mangles når man velger, altså trykker I-knappen når man skal velge tilleggsinformasjon, så kan det legges til under dette som heter kalender og infomenyen. Her kan man eksempelvis legge til sjekkliste, kontakt eller annen app hvis det mangler. Og også ta vekk ting også som kan være til overs eller som ikke nødvendig å ha tilgjengelig I appen. Det var litt kort de viktigste innstillingene. Jeg tenker at når man skal begynne å jobbe med å tilrettelegge og tilpasse handen, så bruk gjerne dette dokumentet aktivt. Hvis man går fra side til side og setter av litt tid I starten når man skal tilpasse handen, så vil man da kunne gjøre det på en veldig god måte. Og det en god beskrivelse I bunnen av hvilket hvor man går inn I menyene for å finne disse innstillingene. Jeg skal nå bare speile min handy for å vise på selve handyen hvordan brukermodus og innstillingsmodus ser ut, for å gi et eksempel på det. Så nå ser dere handyen min her. Da har dere dette skjermbildet her som heter brukermodus. Det altså det jeg som anvender Handy ser I min hverdag. Så har du et ikon som heter Handy-innstillinger. Og det her vi gjør alle endringer. Så hvis vi trykker inn på den, så du nå inne I innstillingsmodus. Det første sliden vi så med tanke på innstillingene, det var jo dette med at man kunne ordne apper. Og da trykker vi inn I startmenyen som vi viste. Og da trykker vi videre inn I ordne apper. Og her ser dere hva jeg kan legge til eller fjerne. Hvis det app ikke aktuelt for meg å ha eksempelvis album, så kan jeg fjerne det på den måten. Eller at jeg ønsker internett, så kan jeg tillegge det
sånn at jeg får opp det i min frontskjerm, trykker OK. Da ser dere at jeg fjernet et symbol og lagt til et annet. Hvis vi skal endre frontskjerm eksempelvis, så går vi på samme innstillingsmodus, eller inn i handy-innstillinger. Velger dette som heter startmeny. Velg start videre. Og velger da kanskje at jeg ønsker en standard startmeny. Så har jeg det tilgjengelig. Her ser dere kalenderen min i Handy. Hvis jeg nå ønsker å endre dette til en for eksempel en listemeny uten en tidssøyle, da går jeg inn på det som heter kalender. Kalendervindu og kan velge liste. Da ser dere at tidssøyla nå forsvunnet i kalenderen, men at jeg har kun listet opp de aktiviteter jeg skal huske i dag. Ok, helt til slutt så skal jeg vise hvor denne veilederen eller guiden ligger på hjemmesidene våre, så jeg kommer til å speile min skjerm nå for å vise hjemmesiden. Jeg viser da hjemmesiden vår som dere ser nå i skjermen. Går inn på våre hjelpemidler. Inn på kognisjon. Kalender og hukommelse. Og velger da Handy S7 eksempelvis. Så scroller vi nedover, og da finner man i bånd her en samling med dokumenter og filer. Og da ligger tilpasningsguiden i bånd her, og den kan man da laste ned. Ok, da vi ferdig med dagens webinar. Jeg håper at det ga en liten oversikt over hvordan man gjør de viktigste innstillingene. Viktige punkter dette med at du har en brukermodus og en innstillingsmodus. Alle endringer gjøres i innstillingsmodusen. Og bruk gjerne aktivt dette dokumentet og denne guiden for å tilpasse Handy, som et enklere oppsett og som kan veilede den enkelte for å tilpasse Handyen på best mulig måte. Så da takker jeg for i dag, og ønsker dere en fortsatt fin dag.